Ja. Da det Jon Askeland, og etterpå så det Liv Signe Navarsete. Jeg vil bare minne på for det som står der, når det telles ned på tid, og når det står minus og tiden begynner å øke, da det ikke sånn at dere får mer taletid etter mer prater. Vær så god. Ja, takk. Det blir mer til det samme. Godt folk, hva det mer å si etter talen din i dag, Trygve? Jeg har aldri før vært på et politisk møte og blitt rørt til tåre i verdimessig glede, sånn som jeg ble i dag. Og Marit og Ada Beate også, det var fantastisk. Likevel, jeg har rest langt fra ei øy vest i havgapet så vær her at sauen har bit seg så hardt fast, at sist det var vindstille så ramlet det tre lam på havet. Så litt må jeg få lov å si. Og så fylkesordførerkandidat i Vestland, så vil jeg be partiet stå på videre i kampen for fylkesveiene og midler til disse. Landet vårt har fire ganger så mye fylkesveier som vi har riksveier, og veistandarden i disfavør til fylkesveiene våre har vært stadig større. Så ikke gi dere. Regjeringspartiet røstet ned forslaget vårt om et helt nødvendig fylkesveiløft, og de lovde gull og blå skoger om satsing på fylkesveiene. Men vi har ikke sett en krona, og vi er svikta. Fylkesveiene våre får fell, bruene også, det raser fra fjellene våre, og det gir oss både utrygge og det øker distriktsulempene. Våre venner i Lastebileggerforbundet dokumenterer at 90% av yrkestrafikken i landet vårt den går på fylkesveiene, og til dømes laksen vår vært fraktet fram på veier i så dårlig tilstand at det hindrer verdiskapingen i landet vårt og gir farlige situasjoner. Så vil jeg gi full støtte til CO2-fondet. I Hordaland har vi svart på regjeringens bestilling om at fylkene må ta klimagrep, og vi har elektrifisert hele fergeflotten, kommer til å gjøre det, og reduserer med da CO2-utslippene med hele 75%. Det, ja. Og dette fører også til at Norge og Vestlandet får en industri på elektrifisering som er i verdenseliten. Men det koster økonomisk. Vi har bedt staten om økonomisk drahjelp, men det er stilt så i grave, også fra de partiene som snakker høyt om egen fortreffelighet i klimapolitikken. Vi forventer også støtte til økte løyvinger til byvekstavtalene i storbyregionene, for der ligger de store klimagevinstene. Og manglende økonomisk støtte gir svekket personlig økonomi for vanlige folk i byregionene også. Vi i Vest vil særlig takke partilegningen for den tydelige linjen i arbeidslivspolitikken, og at vi stiller opp for rettene til alle de vanlige folkene i landet vårt. Hverdagsheltene, så helt hjulene i sving, står på i hverdagen. De som ikke har vært lønnsvinnerne, men som ser at de får svekket retter, ikke skattelette, men tidenes avgiftspålegg som svir fra blå-blå regjering, og ser større ulikskaper mellom vanlige folk og rikingene, svekker solidaritet og utenforskap. Vi skal ikke svikte, for dette er folket i Norge, og vi skal stå opp som arbeidsfolket sitt parti på land og til sjøs.